President, for et fantastisk velsignet land vi lever i. Vi har vakre, høye og fuktige fjell som har gitt oss vannkraft, inntekter og ren energi. Vi har en langstrakt kyst hvor et helt 17. mai-tog av dinosaurer endte sin ferd, som har gitt oss, ikke like ren energi, men enorme inntekter, som gjør at vi har råd til å investere tungt i grønne løsninger og grønn teknologi. Vi kan energi, vi kan offshore, og vi kan teknologi. Og så nevner flere i salen her konflikter også til havs, og det tror jeg ikke vi skal undervurdere. Det er ikke sånn at fordi man ikke liker vindmøller på land og er redd for naturen her, så er løsningen å sende alt til havs. Det er natur der også. Det må hensyntas når disse områdene åpnes. Men jeg er optimist, president. Optimist på vegne av alle i offshoreindustrien. Optimist på vegne av dem som i dag jobber i olja. De sitter med helt unik kompetanse som veldig enkelt kan overføres til flytende havvind. Dette dreier seg ikke bare om klima, men også om verdiskaping og arbeidsplasser. Det betyr også at vi må aktivt delta i internasjonale initiativ for samarbeid og koordinering av utbygging av havvind. Til slutt så vil jeg også takke de andre partiene i energi- og miljøkomiteen. Jeg opplever at vi står skulder ved skulder og sammen om dette. Vi ønsker alle en satsing på flytende havvind, og det signalet håper jeg både bransjen og ministeren tar med seg. Neste taler er statsråd Kjell Børge Freiberg. Statsråd Freiberg. President, takk til interpellanten og takk for en god debatt. Og så er det sånn, president, at vi er i front i forhold til havvind. Og det er på mange måter å ta det utgangspunktet vi har og videreutvikle det. Og president, vi startet jo på Karmøy, der det brukt over 400 millioner, som igjen gjorde at Equinor tok kunnskapen med seg og bygde Hywind Scotland. Equinor har nettopp vært med på en vindpark som jeg fikk gleden av å være med på å åpne i Tyskland, Arkona, der Equinor er medeier, der det var norske leverandører med i prosjektet. Og president, det er ikke så veldig mange uker siden vi så Aibel vann en kontrakt i forhold til en plattform, i forhold til en tysk havvind, ny tysk havvindpark. Så president, vi er i front, og det handler da om å ta vare på det utgangspunktet vi har og videreutvikle de mulighetene i et sterkt voksende marked internasjonalt. Så president, så ble etterspurt virkemiddelapparatet. Jeg mener jo at vi har visst gjennom det som har skjedd at vi har et virkemiddelapparat som treffer godt. President, Enova er ikke svaret på alt, men det svarer på veldig mye. Og hvis vi da ser det initiativet som Equinor har tatt i forhold til elektrifisering av petroleumsinstallasjoner, så ligger det jo nettopp en søknad i virkemiddelapparatet Enova for mulig å gjennomføre det. Så har vi Innovasjon Norge, vi har Norwep, og så viser jeg også til at vi har Energi 21, altså forskningsstrategien og forskningsprogrammene, der dette er en vesentlig del. Så jeg er, president, veldig glad for det som blir sagt i forhold til arealkonflikter. Og når det blir etterspurt, hva gjør vi for å unngå dette? Ja, så gjør vi det samme som vi gjør på land. Der har vi dregt i handbrekket, vi utarbeider nå en nasjonal ramme for vindkraft. Hvor kan vi ha vindkraft til land, der vi i hensyn tar naturverdier, naturmangfold og så videre av det. Og det samme arbeidet er det vi har gjort til havs. De områdene vi kommer til å foreslå er hensyn tatt at det er næringsaktivitet i havet fra før. Og det tror jeg, president, er utrolig viktig, at vi ikke flytter debatten fra land til havs. For det er noen åpenbare utfordringer vi er nødt til å løse på en god måte. President, takk for en god debatt. Takk til interpellanten.